Velkommen til Drammen. Velkommen til et fantastisk vårvær. Og velkommen til Gutta på busstur. Hvor skal vi hen i dag? I dag skal vi inn mot Telemark, og vi skal finne Seljordsormen. Og vi skal besøke gutta som skulle finne tungtvannet i Vemork og Rjukan. Ja, da er vi klare, og vi stiger ombord i en fantastisk Mercedes-Benz Sprinter. Velkommen til Gutta på busstur. Velkommen til Gutta på busstur. Nå kjører vi en fantastisk sprinter. Vi var jo tidligere i vår ute og kjørte Mercedes-Benz sin egenproduserte sprinter som Hellbillies bruker som turnébuss. Den var litt sånn sparsommelig innredet, men denne bussen her, den er spot on. Den har alt tenkelig utstyr, og akkurat nå så kjører vi opp gjennom en vakker natur nord for Drammen. Vi er ikke så langt fra Vestfossen og skal oppover mot Kongsberg. Vi velger jo da å kjøre på de smale, svingete, ordentlig koselige, romantiske veiene fremfor å kjøre på motorveien. Nå triller vi straks inn i Vestfossen. Og dette her er jo en liten bygd som ligger i Øvre Eika. Her bor det 3200 innbyggere, og den har en industrihistorie som strekker seg helt tilbake til 1500-tallet. Så det er en relativt gammel tettsted. Nå er vi kommet til Koningsberg, eller Kongsberg som det heter i dag. Og her bor det ca. 20 000 innbyggere, og stedet er jo kjent for sine sølvgruver. Men i tillegg så er det jo i dag en moderne, avansert våpenfabrikk. Kongsberg våpenfabrikk. En annen ting som er litt spennende med denne byen her, det er det at dette var jo en av de første plassene vi fikk selvkjørende elektrisk buss. Så det går en liten gul tass her frem og tilbake mellom en parkeringsplass og industriområdet. Hjertelig velkommen hit til Kongsberg Sølvverk. Jeg står rett foran tunnelåpningen til 1000 kilometer med gruvegang. Her på Kongsberg så begynte sølvdriften allerede i 1623, og den opphørte i 1957. Og på de årene så tok de ut mellom 2 og 12 tonn med sølv hvert eneste år. Og se for en deilig dag vi står her på i dag. Det er altså solskinn, og vi vil bare komme oss inn i gruvene og begynne å hakke etter sølv. Men vi må videre på veien, og vi skal opp og lete etter Seljordsormen. Da forlater vi Kongsberg med lommene fulle av sølv, og vi er nå på vei mot Notodden. Og vi kjører nå på Europavei 134. Og helt ifra Mjøndalen og forbi Kongsberg så er det nå et stort veiprosjekt om å lage en ny Europavei 134. Og den tror jeg kommer til å bli veldig, veldig fin når den står ferdig om litt. I dag er vi altså ute og kjører en Mercedes-Benz Sprinter. Og det har vi gjort før. Da kjørte vi en originalbygd Sprinter fra Mercedes. Men i dag så kjører vi en Mercedes-Benz Sprinter Altas. Og vet du hva? Jeg må si det at jeg trives bedre i denne enn originalbygget. Her er det mye bedre funksjonaliteter. Vi har en screen her fremme som er en nydelig multimediaskjerm hvor det er lett å koble på både Bluetooth, radio, og du har et ryggekamera og et 360-graders kamera når du rygger. På rattet har du multimedia-knapper. Du kan styre volum på radio her, og du har en cruise-kontroll. Og det er ikke bare cruise-kontroll, det er en adaptiv cruise-kontroll. Den styrer du veldig lett med tommelen her på rattet, og du har 2 hakk
på den cruisekontrollen. Klikker du den litt opp, så justerer du den 1,1 km i timen, og drar du den helt opp, så justerer du den 10 km i timen. Dashbordet veldig fint og oversiktlig, og jeg synes nesten at programvaren også fremme i dashet virker mer fancy og fin enn på den originalbygde Mercedes Sprinteren. Så jeg vil si det at vi har alle forutsetninger for oss i dag for å kunne få en fantastisk tur på veien. Da vi kjørte den originale Sprinteren, så sleit vi litt grann vindsus fra fronten, og det helt eliminert på det bygget her. Her det også installert alkolås. Vi har også en mindre kuppel som står i veien for synsfeltet her, og vi har også en mindre frontrute i forhold til den andre bussen. Og nå kommer vi inn til Notodden, og jeg regner med å høre litt blues når vi kommer inn til denne byen her. I've been down so long that my mind can't get no rest. No, no. I've been down so long that my mind can't get no rest. No, no. This ain't easy, darling, 'cause the devil's on my trail. Vi står nå utenfor Heddal stavkirke, som Norges aller største stavkirke. Den ble bygd på 1200-tallet med rester av materiale som man tror kan ha vært en enda eldre kirke. Så her har det vært kirke i mange, mange år. Se for et fantastisk vakkert bygg. Oh no, it ain't easy, darling, when the devil's on my trail. Oh yeah. Nå står vi på inngangen til Mælefjelltunnelen. Det jo en tunnel som 9 km lang, og det veistrekket her som totalt 12 km lang ble åpnet i desember 2019. Det går mellom Gvammen i Hjartdal kommune og Seljord i Seljord kommune. Den nye biten av E134 erstatter jo en kronglete og smal vei. Samtidig som tunnelen åpnet, så flyttet de også ruta til Haukeli-ekspressen, som tidligere gikk ned via Bø, går nå tvert gjennom fjellet, og det sparer enormt med tid på den endringen som gjort. Det som litt synd for de som bor nede i Bø og Gvarn, det jo det at nå må de jo faktisk bytte buss. Reise opp til Seljord for eksempel, eller Notodden, og bytte derifra videre med Haukeli-ekspressen. I can't stay here no more. Oh no, 'cause when the devil's out to get you. Nå har vi akkurat kjørt inn i tunnelen, og førsteinntrykket ganske bra. Det eneste vi la merke til at det nok ikke noe fartsstrekning dette her, for det jo gjennomsnittsmåling på 80 km i timen gjennom hele tunnelen. Vi har jo lagt merke til at i de seneste tunnelprosjektene så kommer det jo slike åpenbaringer som vi ser her. Da var vi halvveis til Haugesund, som en eller annen norsk film hette for mange herrens år siden. Vi nå ute av tunnelen. Det var 9 km med moderne, fin, lys og trivelig tunnel, og som korter ned veistrekninger mellom Seljord og Oslo ganske mye. Nå står jeg her ved Seljordsvatnet, det 13 km lange Seljordsvatnet, og nå skal jeg speide etter sjøormen Selma, som sies å bo her nede. For noen 100 år siden så skal det ha vært en sjøorm som veltet en robåt, og etter det så har sagnet om sjøormen kommet hit til Seljord og har satt Seljord på kartet helt siden det. I 1989 så bygde Seljord kommune inn sjøormen i kommunevåpenet, så nå tenkte jeg å ta og finne Selma. Selma! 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 Velkommen til Seljord. Vi står nå utenfor Telemark bilruter. Og
Jeg vil ha en liten teknisk runde rundt bussen med dere. Nå har vi jo tittet under panseret på en Sprinter tidligere. Så stor forskjell er det ikke, men denne modellen her har jo den kraftigste motoren. Og denne modellen vi er ute og tester i dag har en kraftpakket motor. En OM 642 på 190 hester og 440 Newtonmeter. Den er koblet sammen med en 7G Tronic Plus girkasse. Og det er en fryd å kjøre. Men jeg bemerker med en ting. Den har ikke NATO-kontakt, så det er tydeligvis noe som er spekket for det norske markedet i enkelte modeller. Her får du ta og plugge kabelskoene på manuelt hvis du må gi jumpstart. Vi har et godt innsteg i denne bussen her. Det er lavt og enkelt å komme inn. Det er breit, det er godt med håndtag. Døra går riktig vei. Den går bakover. En annen ting som jeg bemerker med det er at det er gjort en solid jobb her i forkant. Så du har ikke det vindshuset som du hadde i forrige modell. Det er montert skikkelig løsning her. En ting jeg merker meg, det er at de har beholdt de store van-dørene i denne her. De har ikke en egen lasteluke, og de har ikke en egen brønn for bagasje, men det er gjort på en enkel måte. Dette her er jo da taxisjåførenes våte drøm. Her har du en kombinasjon av alt. Du har en turbuss, god plass, og du har rullestolrampe, og du har hurtigkobling på setene, så du kan fint få inn både 1 og 2 rullestoler. Dette var Toms tekniske hjørne, og nå tar vi natten her i Seljord. Men vi skal videre i morgen. Vi skal til Rjukan. Så bli med videre. God morgen fra Seljord. Det er jo en like fin dag i dag som det var i går. Mine trøtte øyne ser nesten ingenting i solskinnet her om morgenen. I går så var jeg ute og løp etter Seljordsormen hele natta. Tom fikk seg god natts søvn, så jeg håper at jeg klarer meg i løpet av dagen allikevel. Og så skal vi inn til Rjukan for å oppsøke gamle krigshelter. Da har vi kommet oss ut på Europavei 134 igjen, og vi kjører mot Åmot, hvor vi skal svinge av Europaveien og kjøre ned mot Rauland. Området vi kjører rundt i nå, det er tradisjonelt. Alle gårder har sin egen lille gamle Scania-lastebil på tunet, og det står velholdte folkevognbobler nesten overalt. Det er som å kjøre rundt i et museum. Norge er et variert og spennende land. Den eneste skyen jeg kan observere på himmelen, det er en gammel kondensstripe fra et fly. Snødekte fjell i bakgrunnen, og det er ikke en bil på veien. Nå koser jeg meg, altså. Da har vi kommet til Åmot i Vinje, og her tar Haukeli-ekspressen pause. De stopper her på kroa Heimat, og tar seg en halvtime pause både på dagbussen og på nattbussen. Og her skal vi svinge av fra Europavei 134, og vi skal nå kjøre ned til Rauland. Denne veien har jeg aldri kjørt før, så det skal bli en fantastisk opplevelse i solskinnet. Og så setter vi tilbake til litt god musikk, så jeg får sette opp underholdningslydstyrken. Til Rauland, og nå skal vi svinge ned mot Rjukan, og herifra så er det 45 kilometer til vårt reisemål i Rjukan. Jeg må si det at det både er gøy og fascinerende å kjøre denne sprinteren på disse små, svingete fjellveiene vi er på nå. Men en ting som ikke jeg klarer å bli 100% komfortabel med, er luftfjæringen på denne bussen. Så fort at det kommer en feildosert sving, noe hver sving er oppi her, så vil på en måte bussen dra litt andre retningen enn det jeg vil, så jeg får ikke holdt den hastigheten jeg vil ha rundt svingene, og jeg føler også at det drar mye i selve bussen. Vi har litt kamerautstyr bak i setet her, og i går så forsvant alt ut på gulvet, noe som ikke jeg er spesielt begeistret for. Så det er noe med fjæringen som ikke har funnet helt komfortabelt ennå, men utover det
så synes jeg bussen både er fascinerende og morsom å kjøre. Jeg har fin sikt forover, selv om frontruten er mye lavere enn på originalbygget. Og jeg har gode speil, jeg har det samme speilene som på en vanlig Sprinter, med et godt storspeil og et vidvinkelspeil på begge sider. Så har vi jo sikten da. Den vakre naturen her i Vestfold og Telemark. Og nå kjørte vi nettopp inn i Hardangervidda nasjonalpark, og vi er på vei ned mot Rjukan. Vi har hatt en fantastisk tur over fjellet fra Rauland, og det er fremdeles litt snø langs veien. Vi ser jo også at de har tappet ned vannmagasinene her maksimalt for å takle den snøsmeltingen som nå kommer. Sprinteren vi kjører i dag, den er innredet med 16 sitteplasser, og hvis du da fjerner et par seter, så kan du også få inn 2 rullestoler. Setene har god komfort, og de har gode reguleringsmuligheter for å tilte ryggen. Jeg vil si det at du har også god plass imellom setene, fordi at setene i minibussen er litt smalere enn i en stor buss, så at midtgangen blir relativt grei. Du har jo også hattyler i denne her bussen her, så du kan legge litt myke, løse ting. Absolutt ikke putt tunge ting, sånn som PC eller kamera eller slike ting, for dette får du en skarp sving. Så risikerer du også å miste den ned på gulvet eller i hodet på sidemannen. Nå er vi på vei opp til siste meterne til Vemork kraftverk. Og her er vi jo på historisk grunn. Vi kjenner jo alle historien om tungtvannet og den sabotasjeaksjonen som skjedde her i 1943. Jeg kjenner det litt i hjertet nå etter å kjøre over denne broa, for det var mye rare lyder i den broa når vi kjørte over. Så nå sneiler vi oss oppover. Noen skikkelig skarpe svinger og en eldgammel vei. Det er jo et fantastisk byggverk, dette kraftanlegget her. Det ble jo bygd i sin tid for å kunne gi nok energi til Hydro sitt verk nede i Rjukan. Den fremdeles i dag så er det jo få byggverk i Norge som er så majestetiske, fantastisk bygd inn i terrenget som dette har gjort. Velkommen til Rjukan. Her er jo en historisk lite tettsted. Her bor ca. 3500 mennesker her. Og store deler av året så har de jo ikke sollys. For å kompensere for det tappte sollyset så har de altså montert speil opp på fjellet som da lyser ned på byens torv. Så man kan få en liten brunfarge i løpet av vinteren. Og i dag har vi vært så heldige at vi har fått sollys her. Vi har fått solskinn, god varme. Det er fantastisk å være i Rjukan i dag. Og da skal vi kjøre den siste biten ned til Mæl ferjekai her i Rjukan.
Vi har nådd reisens mål. Vi har kommet til Rjukan, og vi er i Tinn kommune. Og akkurat nå så står vi på Mæl fergekai. Og her var en stor begivenhet under andre verdenskrig. Etter at fabrikken på Vemork ble sprengt i 1943, så kom produksjonen av tungtvannet i gang igjen. Og nesten på dagen, året etter, i 1944, så sprengte de denne fergen som heter DF Hydro. Og den gikk ut ifra her på Mæl fergekai. Denne dampdrevne fergen hadde plass til jernbanevogner ombord. Og ombord på fergen denne februardagen i 1944 så sto det tønner med tungtvann. Og den ble sprengt, og det var da slutten på tungtvannproduksjonen her i området. Og Tom, har ikke vi hatt en fantastisk tur igjennom Vestfold og Telemark fylke? Jo, det har vært en fantastisk reise, og det er så deilig å kunne avslutte reisen vår her i Rjukan. Det er nydelig, og for et vær vi har fått med oss på reisen. Tusen takk for at du så filmen her i dag, og om du liker det du ser, håper jeg du både legger inn en kommentar og klikker på knappen der nede som heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss på en annen plass. Ha en god dag.